Som avtagslager til Tørsjøens slektslige oppgavene skjer av imenskar. I kveld var bo etter meg å komme til gamle ratt og en sjukker kveler være her. Jeg var vestur, jeg var en kveler av suttje. Da visste jeg være en unger grinda kveler om løy trutjer til 4 meter lengre, en hån kveler. Kveleren var ikke sjukker, men er av unger og sjukkelig en borske for sine flott. Jeg svekna være en ganske sikker spelekjøkker. Jeg valgte kattel han er god. Ja, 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 Det inte att spela. Det inte väl att spela. Ja. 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 Kom attack blåstra. Ja. Så fett. Ja, är du så fett? Ja. Oj. Ja. Han sätter. Det är så här. Pass på. Står han så här? Oj, så stor är hon. Oj. Ja. Bosse G, hva kom jeg ut, Stefan? Han snurrer. Så, bosse med over. Så, og takk hele meg i det. Mamma, hold det da. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke hånd. Nei, ikke noe som ser liten da. Hey.
Bye bye. Det er sødt af den, du ved, hvad det er, det er ude af den. Du kan godt se, den har det godt.